Velkommen, Henrik Plagt. Du professor og kunstner, og du har vært professor ved Bezalel Academy of Art and Design i Tel Aviv fra mai 2014 til desember 2021. Og du har faktisk vært gjesteprofessor ved 37 universiteter, blant annet Columbia University i New York fra 2008, og i Saigon, og til og med Pyongyang i Nord-Korea. Det må vi komme inn på etter hvert, hva i all verden du drev med der borte. Du grunnlegger av International Academy of Art Palestine i Ramallah, og jobbet der i 7 år, fra 2002 til 2009. Og du til og med innkjøpt av Nasjonalmuseet vårt her i Norge, Astrup Fearnley, og du har vært kurator ved Nobels fredssenter og Munch-museet. Og du har til og med, som vi skal snakke om senere, holdt et kunstforedrag for Hamas i Nablus. Du aktuell nå med utstillingen Lines of Memory med jødiske kunstnere på Tjuvholmen, hvor jeg har vært og sett på, en fantastisk utstilling. Men det var faktisk ingen norske kunstnere på åpningen, som vi må også snakke om. Men aller først, velkommen Henrik, takk for at du med oss her i studio. Takk for invitasjonen. Hyggelig. La oss starte med vi må snakke om din reise, men la oss snakke om denne utstillingen. Hvorfor ville du holde en sånn jødisk kunstutstilling og fremheve jødiske kunstnere her i Norge på Tjuvholmen? Ja, det jo jeg har jo hatt et veldig langt og veldig sterkt engasjement både blant jødiske venner i Israel og palestinske venner i Judea og Samaria. Nå det lenge siden jeg har jobbet der nede, men jeg tror nok at 7. oktober 2023 var vel litt sånn det som gjorde at jeg startet et slags engasjement særlig rundt det jødiske miljøet i Norge. Så kom jeg i kontakt med Louise Kahn og Kose Kaos. Og så traff jeg også Ester etter hvert. Og så diskuterte vi veldig mye. Jeg fikk jo på en måte mye informasjon om hvordan det jødiske miljøet i Norge hadde det. Og jeg synes det var helt forferdelig å høre om hvordan dere blir behandlet her i Norge nå. Og særlig etter 7. oktober. Så vi diskuterte jo veldig mange ting, og så på et eller annet tidspunkt så fikk jeg oversikt over en del tomme lokaler på Tjuvholmen, blant annet de lokalene som vi nå leier, fordi det var egentlig veldig mange gallerier som viser samtidskunst som var etablert på Tjuvholmen, som nå har flyttet ut. Så da tok jeg kontakt med Selvåg eiendom og spurte om det var ledig, om hva det kostet. Og så begynte jeg å ringe litt rundt og høre med mine samarbeidspartnere om de hadde noe jødisk kunst i porteføljene sine. Og da var det galleriismene i Trondheim som hadde Marc Chagall, de hadde Tal R, de hadde Per Aleksandrowski, og Adam Sachs. Og så, i og med at jeg allerede var i kontakt med Selvåg eiendom, så visste jo jeg, altså Selvåg har også en veldig stor, fantastisk kunstsamling. Og der det jo også Anish Kapoor og Nan Goldin. Så da spurte jeg om det var mulighet for oss å kanskje låne inn kanskje ett eller begge verkene. Og så begynte bare ting å løse seg, altså alle disse mulighetene løste seg, så var det selvfølgelig finansiering, og da tok jeg kontakt med Knut Olav Åmås i Fritt Ord, som har vært veldig generøs og støttet meg før, med noen av mine prosjekter, og så plutselig så fikk vi finansieringen på plass, og alle var veldig positive til å gjennomføre utstillingen. Så da åpnet den på torsdag som var. Ja, den var veldig fin. Jeg var jo der som sagt, og det var fantastisk å stå og se på en ekte Chagall, synes jeg, stå og se en original, liksom, hvor han har sittet og malt. Men la oss komme inn på, hva tenker du om det ikke var en eneste norsk kunstner der? Hvorfor var det ikke det, og hva slags tanke gjør det der rundt det? Jeg synes det veldig trist, fordi
Jeg er jo en del av kunstmiljøet her i Norge, og har vært det i 30 år. Jeg har vært med selv på å skape et veldig stort engasjement rundt Palestina-saken. Men jeg har jo alltid vært veldig fra dag 1, når jeg begynte å jobbe i Ramallah, så har jo selve ideen ved å bygge opp kunstakademi i Ramallah var jo også at man skulle skape et nøytralt rom, ikke sant, som kunsten jo burde være, sånn at alle får slippe til. Den skal ikke være politisk eller religiøst. Der skal ingen kanselleres. Men det er nok dessverre denne kanselleringskulturen som nå råder i Norge, som er veldig ødeleggende for dialog. Og jeg husker jo når denne BDS-kampanjen startet i 2005, for da henvendte de seg også til oss på Kunstakademi i Ramallah, og da sa vi sa først nei. Fordi det strider mot hele grunnideen til det prosjektet som vi drev og jobbet med da. Men når jeg må liksom hoppe litt, fordi når jeg kom tilbake, jeg var jo også professor, når jeg ble spurt om å være professor i Tel Aviv, ved Bezalel, så ble det så mye ramaskrik, og jeg fikk så mye ekle henvendelser fra mine venner og mine samarbeidspartnere, fordi da brøt jeg denne boykottlinjen. Så da var jo på en måte aktiviteten i gang med å inkorporere da denne BDS-kampanjen også i Kunstakademiet i Ramallah. Og det synes jeg er veldig trist å se. Og jeg ser også at så å si alle studentene og tidligere kollegene mine ved Kunstakademiet i Ramallah, de er nå ekstremt militante, vil jeg si, altså. Jeg vet ikke hva som har skjedd, hvorfor det har blitt sånn som det har blitt. Og det er også en av mine motivasjoner da, ved å skulle i hvert fall forsøke å liksom dytte det meningsbærende ved kunstrommet litt grann tilbake, og liksom vise at her burde alle få lov til å være. Vi burde diskutere ting på en litt annen måte enn på den måten som det gjøres nå, hvor det er ingen dialog. Jeg tror ikke det finnes noen gode eksempler på at det har kommet noe godt ut av at noen ikke har dialog. Og jeg forsøker med den kontakten jeg har med mine kolleger i Jerusalem og Ramallah, så prøver jeg å anmode de om å gå ut og avslutte denne boykottkampanjen, og heller begynne å starte å ha dialog, snakke sammen, gjenoppta den positive dialogen, for det trengs. Hva svarer de da, når du oppfordrer til det? Nei, de blir jo, altså jeg snakket jo med kanskje den mest kjente palestinske kunstneren, som heter Slimane Mansour. Men han er også redd, ikke sant? Hva skjer med han hvis han går ut og gjør det? Så han skrev at jeg er ikke en helt, sier han. Og det er veldig trist at han tar en sånn holdning, da. Det er så betent at det er liksom, det er skyttergravskrig, det er sånn, man kan ikke gå opp av skyttergraven og snakke med hverandre engang. Nei, det er helt tragisk. Det er skikkelig tragisk å se. Men før så har det i hvert fall vært på en måte sånn fiktivt skille nesten, med at man har på en måte sagt at nei, dette handler ikke om jøder, dette handler om Israel og sionisme, som vi er ikke imot jøder, men denne utstillingen, Lines of Memory, det er jo spesifikt jødiske kunstnere. Det har egentlig ikke så mye med Israel å gjøre, og allikevel så vil de ikke møte opp der. Det betyr jo at det skillet begynner å viskes ut, at selv ikke en rent jødisk utstilling med jødiske kunstnere vil man gå på. Ja, en av grunnene til også vil jeg veldig gjerne ha med Nan Goldin, for eksempel, da. Hun er jo en fotograf som er veldig kritisk til Israel. Hun har jo vært veldig aktiv imot altså alt som skjedde på Gaza.
etter 7. oktober. Så derfor så vil det jo også innlemme kritiske røster innenfra det jødiske miljøet også. Men til liksom også helt sånn ikke-politiske ting som Marc Chagall, som på en måte veldig opptatt av kjærligheten og romantikk og så på en måte jeg synes det skulle være rom for å diskutere alt, ikke kansellere noen type holdninger, på en måte vise at vi jobber ikke med kanselleringskultur. Vi vil at alle sammen skal være representert i utstillingen. Så jeg tenker at jeg håper i hvert fall at det noen kunstnere i norsk kunstliv som hører på denne podcasten, og som burde kjenne sin besøkelsestid og komme ned og se utstillingen. For nå står den jo fram til slutten av mai, 28. mai, og vi åpne fra onsdag til lørdag, fra 12 til 4. Så ta en tur ned dit. Og folk kan også kontakte meg hvis de ønsker å komme ned dit utenom de åpningstidene som vi har. Så det bare å ta kontakt med meg, så kan jeg komme og møte dem hvis de ønsker det. Hva det jødiske kunstnere har betydd for kunsten? Masse. Kjempemasse. Jeg var jo for et par uker siden så var jeg i Los Angeles, fordi den viktigste private kunstsamlingen i verden i Los Angeles. Og jeg tilfeldigvis også representert i den samlingen. Så jeg var på en middag der hos Jane og Mark Nathanson. Og da satt jeg der og spiste middag med Jeff Koons, som den største nålevende samtidskunstneren som vi har, og han også jødisk. Og hvis du ser, altså dette prosjektet som vi gjennomfører nå på Tjuvholmen egentlig et mye større prosjekt som jeg har, som kommer fra skrivebordsskuffen. Så min idé jo egentlig å gjøre en mye større undersøkelse av altså den jødiske deltakelsen i kunsthistorien. Det jo mange måter å gjøre det på. Man kan jo på en måte vise fram hele listen og invitere alle kunstnerne. Mange av de jo selvfølgelig døde. Men altså, sånn som når jeg var hjemme hos Jane i Los Angeles, når du står foran enorme Lichtenstein-malerier og enorme Jeff Koons-skulpturer ute i hagen, altså Mark Rothko, altså listen så vanvittig lang. Så jeg tenker at det som kanskje mer relevant å spørre seg jo hvordan kan det ha seg da, at de jødiske familier har fostret så utrolig mange viktige kunstnere som representerer paradigmeskifter, ikke sant? For det jo det vi også snakker om. Hva det ved det jødiske som gjør at så mange vokser frem? Hva tror du? Hva kan være årsaken? Nei, jeg vet ikke. Jeg tror da at det veldig mange ting ved det jødiske historien selvfølgelig, som gjør at det har blitt en veldig sterk kultur på så mange felt. Altså, en ting jo billedkunst, men du har også filosofi, du har litteratur, musikk, arkitektur, juss, økonomi, teknologi, det på en måte, det så mange fag da. Så jeg tenker at det må jo være noe med at man tar vare på, altså at familien veldig sterk, at man veldig sånn beskyttet inne i familien, og at man nedarver kunnskap kanskje, at man tar vare på kunnskapen mye bedre, at man verner om, men jeg vet ikke, det veldig vanskelig å si, men det har vært veldig interessant man burde nesten hatt et symposium, tenker jeg. En eller annen workshop, symposium, hvor man diskuterer mer hvordan en oppvekst i en jødisk familie versus en norsk familie. Altså, de norske familiene jo veldig sånn i oppløsning i dag. Det så utrolig mange dysfunksjonelle familier. Hvordan kan dere liksom kanskje dere kan inspirere hvordan de norske familiene i dag har gått i oppløsning til å kanskje styrke familiesamholdet mer enn det vi klarer da.
Jeg tror det mye med en oppfordring til kunnskap og til diskusjon og til å tenke at det noe som verdsettes. Også at man har holdt på med det så lenge, ikke sant? Ja. At man har holdt på med det i flere tusen år, at man har lest Torah, man har lest Talmud, man har diskutert. Mange av de diskusjonene som i Talmud foregår jo den dag i dag. Det som et sånt møterom hvor menneskene som der har kommet og gått, men diskusjonen fortsatt i gang, selv så mange tusen år etterpå, ikke sant? At man har en sånn et positivt syn på diskurs og uenighet, at det lov til å være uenig fordi det kan lede til noe bra, Ja. og også en kollektiv hukommelse, en kollektiv historie som viktig å lære seg. Så man heter jo, ikke sant, bokens folk, at man et folk av boken, at man leser, at man opptatt av å kunne, og jeg tror kanskje mye springer ut fra det da, at man setter pris på litteratur og det å lese og det å diskutere. Jeg tror du inne på noe veldig viktig der, sånn, fordi husker under koronaen så jobbet jeg med, i og med at jeg har vært så mye og reist og forsøkt å forstå andres kulturer, så ville jeg gå litt tilbake til min egen, så jeg begynte å lese Snorre kongesagaer og liksom Fridtjof Nansen på ski over Grønland, og husker når jeg liksom introduserte de temaene på utstillinger og sånn, så syntes folk det var helt idiotisk, liksom. Hvorfor skulle man drive og snakke om vikingtiden, og det var jo helt uinteressant, og Fridtjof Nansen liksom på ski over Grønland. Han var jo en superhelt, og det jo en veldig viktig del av vår historie også. Så dere har jo vært mye flinkere til å ta vare på den enn det vi har, og være stolt av den og løfte den frem, tenker jeg. Så det synes jeg absolutt at vi burde la oss inspirere av. La oss ta fatt på din reise. Hvor det alt starter? Hvor det du vokst opp hen? Og hvordan ble du interessert i kunst i det hele tatt? La oss skru klokka helt tilbake igjen. Ja, det jo en litt sånn altså jeg jo fra Groruddalen. Jeg fra Årvoll. Så jeg vokste opp der. Vi var jo en guttegjeng på, jeg tror vi var 60 gutter, som drev med rampestreker og hyss, og jeg sto vel med det ene benet i musikkens verden. Jeg holdt på å bli musiker, jeg var gitarist. Hvilken sjanger da? Nei, jeg spilte jo liksom Los Angeles heavy metal. Ja, kult. Men jeg ble ganske god. Jeg tror nok jeg hadde ikke blitt billedkunsten, så kanskje det hadde blitt musikken på meg. Har du fortsatt med det, liksom, å spille i garasjen? Jeg kjøpte jo gitar av Marius Müller, så jeg har jo gamle gitaren til Marius Müller i studio, og en svær sånn Marshall-rack og sånn. Spilt på Rockefeller flere ganger og Sentrum Scene men så fikk jeg siviltjeneste på, jeg var militærnekter da, så jeg fikk meg siviltjeneste, så klarte jeg å få det på Henny Onsdag Kunstsenter, så da var jeg vel en 1920 da, og kom inn i det store fantastiske museet, og plutselig måtte jeg viste seg at Magne Furuholmen hadde også siviltjeneste der, så jeg måtte dele kontor med Magne Furuholmen. og på den tiden så var det Per Hovdenak som var direktøren der, og han var en utrolig kul, raus, kunnskapsrik kar, som hadde vært Bertolt Brecht sin høyre hånd, og han kjente jo Jens Bjørneboe. Jeg fikk så mange fantastiske fortellinger av Per Hovdenak, og han ga meg masse tillit, og jeg viste også overfor han at jeg var veldig mye nede i biblioteket og satte meg inn i ting, så han spurte meg om ikke jeg kunne prøve å gjøre et prosjekt der ute, og da var jeg var bare sivilarbeider, altså. Men da sa jeg at jeg synes det var interessant å invitere Kjartan Slettemark til Norge, så jeg fikk Kjartan Slettemark tilbake til Norge når jeg var 20 år. Så jeg ble jo plutselig, måtte jeg jobbe sammen med Kjartan Slettemark, og det var veldig avgjørende for meg for å søke på Kunstakademiet i Bergen, da, hvor jeg kom inn. Og så flyttet jeg til Berlin etter hvert, og studerte der, og lærte om andre verdenskrig, så på en måte hvordan den tyske kunsthistorien, hvor viktig den for samfunnet, og hvordan på en måte sedimenterer gjennom hele samfunnet.
Så det var jo på en måte det som var begynnelsen for meg, da. Hadde du foreldre som var veldig opptatt av kunst og sånn? Hadde du på en måte blitt inspirert til det hjemmefra også? Nei. Nei. Så det var vel egentlig det å på en måte jobbe på et museum som virkelig inspirerte meg til å liksom gå hele veien ut, da, for jeg holdt jo på å tegne og male. Og ikke minst det å se liksom hvor fantastisk, altså den altså det frie rommet liksom som galleriene og museene er. Så det var på en måte det som var begynnelsen for meg, da. Og så var det jo det å studere både i Bergen og Berlin, litt sånn opphold i London også. Så gikk jeg ut fra Kunstakademiet i 2001, og så var det jo det en veldig spesiell sommer å komme tilbake til Oslo, starte helt på scratch. Så kom jo 11. september, som var et veldig stort sjokk for alle, selvfølgelig. Men det var jo det som på en måte var det som trigget det å lage et kunstakademi i Ramallah. Ja, på hvilken måte? Hvordan koblet du de to tingene? Nei, det var jo på en måte hvorfor skjer slike ting? Ikke sant? Hvorfor ønsker noen å skade USA på den måten? Og hvor kommer disse menneskene fra? Og klart, Midtøsten er jo et veldig sånn komplisert sted. Har vært det så lenge. Vi er jo også kristne, ikke sant? Vikingene reiste jo ned til Jerusalem. Trygve Lie var den første generalsekretæren i FN som var med å støtte etableringen av staten Israel. Oslo-avtalen. Altså vi har veldig mange, det er mange linjer ned til Midtøsten fra Norge som strekker seg 1000 år tilbake i tid. Og jeg tenkte også i forhold til meg selv, det som reddet meg, tenker jeg da, var jo på en måte det å få den muligheten å studere på et kunstakademi, det å få en karriere, det var det som reddet meg også, tenker jeg, altså. Hadde du vært opptatt av liksom Israel-Palestina og sånt før dette her, eller var det noe som skjedde etter 11. september for din del? Jeg hadde lest en del om Oslo-prosessen. Og så hadde jeg også lest noen bøker av Johan Galtung, faktisk, om hvordan han etablerte det som i dag het PRIO. Og på den tiden så var jo da satt jo Yasser Arafat i husarrest i Mokata, og det var Ariel Sharon som var statsminister i Israel. Det var jo den andre intifadaen, ikke sant? Og så hadde jeg gjort en del prosjekter som handlet om altså Røde Armé-fraksjon, Baader Meinhof, som også hadde samarbeid med palestinerne. Så liksom veldig mange ting går jo tilbake til 70-tallet, altså 60-70-tallet, og jeg synes vel at jeg også ser altså den Antifa-bevegelsen som er i dag. Jeg tenker jo også at det minner veldig mye om de tingene som skjedde på 60-70-tallet. Altså apropos Baader Meinhof, hvordan ting begynner å utvikle seg, utfolde seg i Europa i dag, det minner veldig mye om det, altså. Selvfølgelig er det en annen form, men jeg er litt bekymret, må jeg innrømme, altså. Jeg synes det er så ironisk at sånne organisasjoner som kaller seg Antifa, sånn antifascisme, så ender de opp med å bli veldig fascistiske selv, og bruke vold, og det, på en måte, det er hensikten helliggjør middelet, da, ikke sant? At man kan tillate seg hva som helst, kan gå så langt sånn som andre organisasjoner har gjort, og altså kapre fly og sånt, ikke sant? Alt i antifascismens navn, alt i rettferdighetens navn. Ja, kjempeskummelt. Jeg synes det er kjempeskummelt. Og jeg vet jo hva intifada er. Og at folk står og roper på intifada, altså intifada betyr jo å drepe jøder. Og jeg jobbet jo, når jeg kom til Jerusalem for første gang, i 2002, så kjørte vi forbi en svær buss som nettopp hadde eksplodert. Wow. Hva så du for noe da? Nei, altså det var jo helt forferdelig. Det lå jo kroppsdeler utover hele veien. Det var helt forferdelig. Og der skulle du jobbe? Ja, det var mitt første møte med Jerusalem.
Hva tenkte du da? Tenkte du at jeg vet hva, jeg snur i døra og reiser hjem igjen? Eller det må jo ha vært et sjokk å se det der. Nei, men jeg tenker jo at det er jo veldig viktig at man har institusjoner hvor man faktisk kan på en måte prøve å forebygge litt grann, da. Selv om det kanskje kan høres litt sånn naivt ut, og skulle tro at man kan gjøre det, men når jeg husker tilbake på den tiden hvor faktisk prosjektet fungerte, så var det en veldig sånn god kraft i Ramallah, altså. Alle som var involvert i prosjektet de var superlarge, og vi hadde jo besøk av israelske jøder inne i vår institusjon. Vi lot jo de være med på å på en måte komme med innspill, komme med ideer på hvordan vi kunne samarbeide, ikke sant? Fordi når den var oppe og sto, så var jo den ekvivalent til Betzalel i Jerusalem og Tel Aviv. Og det var jo på en måte, det var jo hele ideen. Hva var det dere gjorde der? Var det både undervisning og utstillinger? Hva var det som foregikk? Det var jo rett og slett et kunstakademi er jo et bittelite universitet hvor man utdanner bildekunstnere. Og der er man og studerer hver dag. Der er det forelesninger, der er det bibliotek, der er det workshopper, man lager utstillinger. Det kommer professorer som holder forelesninger om alt mulig rart. År ut, år inn, og man får en bachelorgrad. Hadde dere både israelske, jødiske studenter, palestinske studenter, alle om hverandre, eller hvordan ble det der? Det var jo flere israelske jøder som ønsket å studere der. Så vi hadde jo noen med på et par av workshopene faktisk, før selve institusjonen ble etablert. Men når selve opptaket kom da, altså det første kullet, for å ta bachelor, så stengte de døra. Hvorfor det? Nei, da var jo denne boykottkampanjen allerede i gang. Klart, det var jo krefter internt i staben, ikke sant? Og også fra styret, om at noe av det som var veldig viktig for meg også, var at utdanningen skulle være gratis. Ellers så vil man jo bare få liksom alle de aller rikeste da, til å kunne ta den utdannelsen. Så vi hadde jo studenter som kom rett og slett fra leire og ekstremt fattig kår i Jenin og Tulkarem og Hebron og ja. Men da bodde du i Ramallah da, i 7 år, mens du jobbet der? Jeg reiste frem og tilbake. Fra Jerusalem? Jeg har jo bygd opp 2 karrierer samtidig. Jeg lever jo bare av kunsten min. Riktig. Så jeg hadde jo studiet mitt i Oslo, og så bygde jeg opp Kunstakademi Ramallah, litt sånn network lobbying i Jerusalem, litt i New York også innimellom. Så det var jo sånn triangel da. Men jeg har jo brukt mye tid der da. Hvordan var det, liksom, kan du ta oss tilbake til gatene i Ramallah? Hvordan opplevde du å være der, på en måte gå rundt der, stemningen der, menneskene der? I 2002, når jeg begynte, da reiste jeg også, jeg kartla jo alle kulturinstitusjonene på Vestbredden i 2002 og 2003. Altså alt som har med billedkunst, teater, litteratur, musikk, alt, politiske organisasjoner, alt. Og da var det var veldig få hijaber. Når jeg var på Birzeit universitetet, så jeg ingen hijaber. På universitetet i Jerusalem også. Det var nesten ingen hijaber å se. Men når jeg sluttet der i 2009, så var det jo hijaber overalt. Hva hadde skjedd? Altså, Hamas tok jo over Gaza i 2007. Da var jeg i Amman i Jordan og jobbet der. Hadde med meg staben dit, og var da vi bygde opp bachelorprogrammet. Og vi var jo fullstendig i sjokk over det som skjedde i Gaza. De sto jo og henrettet PLO-Fatah-folk midt på åpne gata. Alle sammen. De bare drepte alle sammen. Og jeg husker jo også at når vi fikk lokaler,
de første lokalene vi hadde, de var noen ganske små lokaler, men noe av det første jeg gjorde var å bygge opp et bibliotek. Så vi hadde jo norsk flagg utenfor, og i 2005 så kom jo, altså vi var jo det stedet som ble angrepet først under Mohammed-karikatur-tegnesaken. Det var det aller første stedet. Da kom det en Molotov-cocktail inn i biblioteket vårt. Bare på grunn av det norske flagget, på en måte? Rett og slett. Ja. Så det vi gjorde, for da var jeg i Oslo, jeg fikk en telefon fra Ramallah om at de prøvde å tenne på biblioteket vårt. Og da mobiliserte vi. Da sa jeg, ok, kan dere være så snill å mobilisere de intellektuelle, ikke sant? Mahmoud Darwish, Sleiman Mansour, alle sammen ut i media, si liksom vern om de norske prosjektet her sånn, for vi har ingenting med dette her å gjøre. Vi har ytringsfrihet her i Norge, og da mobiliserte de, og da roet det seg ned. Men i Damaskus dagen etter så brant jo ambassaden ned til grunnen. Så hadde vi hatt prosjekter i Syria eller Libanon, Jordan, så kunne vi jo fått roet ned ting der også. Men da begynte det jo. Var Hamas en del av hverdagsbildet i områdene hvor du ferdes? Hadde du mye med dem å gjøre? Ikke i begynnelsen. Men jeg husker jo at det begynte å dukke opp representanter, og da var det alltid litt sånn visking om at vær forsiktig med hva du sier, fordi han er Hamas. Og så fikk jo jeg en invitasjon til Najah, universitetet i Nablus, fordi de ville gjerne ha informasjon. De søkte informasjon aktivt. Hva slags informasjon vil de ha? Kunsthistorie. Så da lagde jeg rett og slett en forelesning til de som var de store paradigmeskiftene i kunsthistorien. Og jeg husker jo når jeg dro opp til Nablus, altså, det var mørk stemning. På hvilken måte? Nei, det er måten folk ser på deg, og der er det veldig mye svarte hijaber. Der var det veldig mye svarte hijaber. Så da stemningen ble veldig annerledes. Og jeg husker det var jo 600-700 studenter i forsamlingen, den forelesningen der sånn. Og jeg husker, jeg reiste rundt på sånn gammel Kodak slide-prosjektor, ikke sant? Og når du kommer til 60-70-tallet, så kommer jo også nakenheten. Jeg skulle vise et bilde av Marina Abramovic. Hun er jo sånn den mest kjente performance-kunstneren vi har. Hun lever fremdeles. Og hun, på 60-70-tallet, så gjorde hun jo performancer kliss naken, ikke sant? Både alene, men også sammen med Olai, som dessverre har gått bort. Og da advarte jeg jo forsamlingen om at nå kommer det nakenhet, liksom. Nå er det en naken kropp. Og de som har problemer med det, dere kan jo, enten så kan dere gå ut, eller så kan du lukke øynene, eller så kan du sitte her og se. Det var ingen som gikk ut. Og dette var Hamas-folk som satt i forsamlingen? Ja. Hvor stor andel var Hamas av de... Nei, det er vanskelig å si. Men problemet er jo at dagen etter så var det jo store demonstrasjoner, ikke sant? Og da var det Henrik skal steines, og Henrik skal drepes, liksom, dette er haram, haram, haram. Hvordan reagerte de der og da inne i salen? Nei, akkurat da så var det ikke noen reaksjoner. Ok. Så de satt jo der, fordi neste bilde var liksom Gerhard Richter, og det var liksom helt opp til i dag. Så de ble jo bombardert, altså, med kunst. Men så skulle du steines? Da skulle Henrik steines, ja. Men jeg føler i hvert fall at det var kanskje desto viktigere også å gi de en veldig sånn generell innføring i paradigmeskiftene i kunsthistorien, da. Til tross for at det kanskje ikke ble tatt imot på den måten som jeg trodde at den skulle bli tatt imot, da. Men det gikk noe som det gikk, og det er veldig trist å se hvordan det har gått. Men jeg må fortelle at altså, i 2014, da ble jeg jo invitert ned til Tel Aviv for å være gjesteprofessor for masterstudentene ved Bezalel. Og
det var en så fantastisk opplevelse. Altså, jeg har aldri vært på et kunstakademi hvor du har israelske jøder, du har israelske arabere som studerer side om side. Det å se på en måte hele samfunnet i Tel Aviv, hvor fantastisk det samfunnet er. Altså, jeg følte meg hjemme der med en eneste gang. Der henger det pride-flagg, og det er et så liberalt, fantastisk samfunn. Det er jo på en måte litt som, altså det minner meg litt om Los Angeles, faktisk. Det er en sånn miniatyrvariant av Los Angeles i Midtøsten. Det er et demokratisk sted, det er sånn ordentlig god luft her, altså. Og jeg tror jeg aldri har sett så mange talentfulle studenter i hele mitt liv, som ved det kunstakademiet der, altså. Det er litt sånn Israel er på en måte alt samtidig på en gang, liksom innflettet i hverandre, komplekse lag og masse dimensjoner. Men bare litt tilbake til den settingen med Hamas. Hvordan kom du deg ut av det da de sa at du skal steines, og hva skjedde da? Vi må ha liksom, hva skjedde videre i historien der? Nei, altså jeg hadde jo livvakter og sånn når jeg var i Nablus. Jeg skjønte jo ikke helt hvorfor jeg trengte det der liksom når jeg kom dit. Altså, du må huske på at jeg var jo bare 27-28 år gammel. Så jeg var jo en veldig naiv kar som ikke visste så veldig mye om, altså jeg visste ikke mye om islam når jeg reiste ned dit, altså. Nå vet jeg jo litt for mye, liksom. Men de passet på meg. De sa at de satte pris på at jeg kom, men de bare eskorterte meg til en bil, og så ble jeg bare kjørt ut av Nablus. Hva hadde skjedd hvis du ikke hadde dratt, tror du? Nei, det tør jeg ikke å tenke på, altså. Det kunne jo ha skjedd et eller annet der sånn, men det som også er et paradoks, ikke sant, det er at altså fariseerne bor jo liksom bare rett ned i gata der. Ja. Så kontrastene er så ekstremt store, altså. Men hvorfor vil de lære så mye om kunsthistorie? Det er ikke det jeg forbinder med Hamas, at de er veldig sånn sultne på europeisk kunst. Nei, de har jo bygd et stort universitet der, hvor de også ønsker å uten sammenligning for øvrig, men allikevel litt sånn, de bruker jo kunstnere til å spre propaganda. Og jeg ser jo også på det mine studenter, ikke sant? For eksempel Jomana Mana var jo en av de første studentene mine. Det er jo hun som har blant annet gjort den store utsmykningen i det nye regjeringskvartalet, hvor hun har oppkalt arbeidet sitt etter en by på det de kaller Vestbredden, ikke sant? Så de bruker jo kunsten aktivt for propaganda. Tror du det kan stamme derfra? Fra at hun har blitt påvirket på den måten med propaganda? Ja, det tror jeg definitivt. Det tror jeg definitivt. Selv om hun er jo israeler. Hun har israelsk pass, hun har amerikansk pass. Men hva tenker du om det kunstprosjektet, at regjeringskvartalet vårt skal ha et sånt fundament av, jeg husker ikke hvor mange kvadratmeter det er, flere hundre kvadratmeter som egentlig er et politisk verk, da, oppkalt etter en palestinsk by. Hva tenker du om det? Altså, det må jo Koro svare for. Det er jo Koro som har valgt ut dette her. Jeg er jo veldig glad i Jomana Mana. Hun var en av de aller første som på en måte kom ut av dette prosjektet her. Men det er klart, jeg er veldig skuffet. Jeg blir veldig skuffet når jeg ser at hun hyller Hamas på sosiale medier 7. oktober. Da blir jeg veldig skuffet. Da tenker jeg at, hva var det som egentlig skjedde? Når åpnet hun feil dør og gikk inn der og kom aldri ut igjen? Det var jo ikke det som var meningen med det prosjektet mitt. Tvert imot. At sånn antisemittisme kan få lov til å løpe så fritt, sånn som det har blitt i det norske samfunnet i dag, det synes jeg er veldig trist å se, rett og slett. Jeg kan ikke skjønne hva er det som får folk til å liksom gå så langt at de er villige til å hylle noe sånt som 7. oktober. Vi har jo et nylig eksempel også nå, en professor oppe ved NTNU, en palestinsk professor faktisk, som sa at, sitat, 7. oktober, ja, det er det vakreste som har skjedd dette århundret.
Nei, jeg har ikke noe godt spørsmål, altså jeg har ikke noe godt svar på det spørsmålet der. Jeg tenker at det en eller annen sånn kollektiv psykose som har løpt fullstendig løpsk i blant disse Palestina jeg vet ikke om det komiteen eller hvordan ting jeg har ikke hatt noe som helst med det. Altså jeg ville på en måte ikke ha noe med dette her å gjøre. Jeg ønsker kun å operere som en nøytral person, ikke være knyttet opp til organisasjoner eller partier, eller og jeg ser jo hvor galt det har gått, altså. Det også en av grunnene til at jeg lagde den utstillingen som vi har åpnet nå, prøve å være en liten motpol. Jeg så jo også at til og med i det norske kunstlivet her i Norge så prøvde man jo også å kansellere Noah Eschkol, og hennes sørgeteppe som henger på Nasjonalmuseet. Jeg prøvde faktisk å låne det inn til utstillingen, eller det andre, hun har et arbeid til i samlingen til Nasjonalmuseet, men dessverre så var det 7 måneders behandlingstid, eller noe sånt nå. Men hvor mange ansatte har de til å behandle sånne ting? Ja, de har vel 400, tror jeg. Ja, og da tar det 7 måneder å behandle det, om du kan låne det. Men jeg tenker at ok, men da får vi ta det neste gang da. Ja. Da får vi heller liksom planlegge sånn at vi har 7, 8, 10 måneders horisont for neste prosjekt, fordi vi kan liksom ikke stoppe med å prøve å stoppe den antisemittismen som på en måte har løpt helt fullstendig løpsk i det norske samfunnet. Vi må bare gjøre alle de bitte små tingene da, som vi kan for å prøve å få folk til å ta litt til fornuft. Parallelt med at du starter denne institusjonen i Ramallah, så er det jo også i Oslo, og du flyr, sånn som du sa, i det triangelet. Selv om du ikke har på en måte vært en del av noen Palestina-bevegelse selv, så har du vel sikkert lagt merke til det, fordi vi vet jo at mange i kunstverden som ofte har en sånn forkjærlighet for palestinske saken, eller de er aktive i den, eller aktivister, og for det første, hva tror du det kommer av? Hvorfor er det så ofte at folk i kunstverden er opptatt av Palestina, og hva slags type retorikk og ting hva er det du har hørt? Hvordan har du opplevd denne aktivismen rundt det? Nei, det er veldig vanskelig å si noe fornuftig om hvordan man kan på en måte, altså, jeg var jo en del av dette miljøet i mange, mange år selv, og jeg husker jo på en måte hvordan ting harna til på slutten, noe som også gjorde at jeg følte at jeg ikke ønsker å være en del av dette her sånn. Så jeg snudde jo, ikke sant, fordi jeg mener at for det første, rasisme er det verste jeg vet. Uansett hva slags form. Og det er litt sånn hjernevaskning inni, de lever litt sånn inni en liten boble. Det er ikke rom for å tenke flere tanker samtidig. Og det er det som er litt skummelt også. Det er da det blir en litt sånn psykose, tenker jeg. Hva er det som gjorde at det harnet til, som du sa? Hva er det som skjedde da? Nei, det er jo denne BDS, når det begynner, altså denne kanselleringskulturen, når den startet i 2005, altså hva er det vi kaller det nå i dag? Woke. Ja. Kanselleringskulturen er jo en del av woke-kulturen, at man skal kansellere ting. Jeg har opplevd å bli kansellert mange ganger. Kanskje det kommer til å eksplodere nå, hva vet jeg. Men jeg tenker at noen må i hvert fall tørre å gå foran da. Det er jo mange som sier til meg at Henrik, du må ikke snakke om disse tingene og sånne ting, men jeg tenker at jeg tror det er veldig viktig i og med at jeg har den erfaringen og historien som jeg har da, så føler jeg også at jeg har i hvert fall noe kredibilitet, i og med at jeg har gjort såpass mye, jeg har gitt såpass mye av mitt liv til palestinerne, men nå er jeg lei av å se på all den antisemittismen som eksploderer overalt. Hva tror du palestina-aktivisme handler om, egentlig?
ikke godt å si lenger, altså. Jeg tror folk egentlig ikke vet så veldig mye om. Altså, hvis de begynner å lese historie, jeg har lest mye historie. Jeg kjenner regionen ganske godt, vil jeg si. Man må liksom rett og slett sette seg ned og lese historie. De må bli opplyste mennesker og oppføre seg på en sivilisert måte. Kan ikke stå der og skrike og hyle, altså. Holde på å kansellere og ødelegge. Det kommer ikke noe godt ut av det. Jeg synes de er så opptatt av død, synes jeg. Jeg var jo på en sånn Israel-markering nå foran Stortinget, som var søndag 26. april, og der synes jeg kontrastene blir så tydelige. Hvis man tar et skritt tilbake og ser på det utenifra, ikke sant? Israel-siden er opptatt av liv og markere bursdagen til Israel på en måte, og hegne om de israelske verdiene, og hvor mye flott som kan skapes, og ballonger og flagg og i sollyset, ikke sant? Og der borte i skyggen, bokstavelig talt, men også symbolsk sett, så står disse aktivistene, og hva er det de er opptatt av? De er opptatt av død, de bruker ord som død over IDF, og sionister er terrorister, og de er barnemordere, og ingen skal beskytte dere, og det er veldig sånn budskapet deres er død, mens Israels budskap er liv. Jeg synes at det blir så tydelig kontrast, da. Hvordan kan man stå og hegne om død og rope på død? Nei, det er bare kjempetrist. Det er veldig trist. Så de burde kanskje gå hjem og lese litt Wilhelm Reich da, kanskje. Men det er sånn jeg hadde her om dagen så hadde jeg en podcast med en som heter Nora Bussigny, som er sånn forfatter og gravejournalist, som har tilbrakt 1 år undercover med Palestina-aktivister rundt omkring, da, og latet som hun var en av dem. Så det var veldig interessant å høre hva hun sa. Hun sier at man kan sette likhetstegn mellom pro-Palestina er akkurat det samme som anti-Israel. Det er samme sak. Du kan like godt bare kalle det en anti-Israel-bevegelse. Ja, men det tror jeg nok hun har rett i også. Det var jo på en måte sånn det var også. Det var sånn retorikken var hele tiden. Og jeg husker jo når jeg, altså 7. oktober 23, så la jeg ut en liten sånn slags kondolanseprotokoll, fordi det var så forferdelig å se det som kom fram, ikke sant? Og første som skjedde var jo at jeg ble angrepet av alle disse Columbia University-studentene som jeg hadde vært gjesteprofessor for, og palestinske diplomater og museumsdirektører. Altså, skal ikke jeg få lov til å sende kondolanse til mine israelske venner og kolleger på en så forferdelig dag? Jeg synes det er helt forkastelig. Det er jo nesten det samme som, ikke sant, altså kongen fikk jo ikke engang lov til å sende kondolanser til Israel etter 7. oktober. Det synes jeg er virkelig skammelig. Jeg synes det var for bra at jeg husker ikke hva han statssekretæren som var her og besøkte det het, men det var for bra at han i hvert fall klarte å si det høyt, da, at den håndterte de ganske dårlig. Ja, heldigvis, og at de ville håndtert det annerledes i dag, da. Ja. Men det er en skamplett i norsk historie, men du nevnte i stad at du også har blitt forsøkt kansellert, eller blitt kansellert. På hvilken måte har det skjedd? Nei, det er jo utstillinger, da. Ja. Ikke sant? At hvis du skal ha for eksempel en utstilling i et viktig museum, for eksempel, da, så plutselig så vil de ikke ha utstillingen din og sånne type ting. På grunn av hva da? Nei, det kan jo være ting man ytrer seg om i kunstlivet, ikke sant, som man vil jo helst høre bare ting at alle går rundt og er enige med hverandre. Dessverre, jeg synes ikke det er så høyt under taket i norsk kunstliv lenger, altså. Det var mye høyere under taket før. Og det synes jeg er veldig trist å se, rett og slett. Jeg synes man må liksom skille mellom en faglig diskusjon og privatperson. Og det å skulle
prøve å gjøre livet surt for noen fordi de har en annen mening enn den du selv har, for eksempel. Om hva som kunst, hva som skal kjøpes inn av museene, eller andel kvinner og menn. Altså helt sånne banale ting, da, i stedet for å tenke at vi skal kjøpe inn, og vi skal stille ut den beste kunsten. Ikke det sånn ironisk? For jeg trodde at i hvert fall før så handlet kunst og det å være kunstner om å være original og tenke selv og gjerne provosere og være kontrær og gå på tvers av konsensus og være en rabulist og gå sin egen vei og liksom kunsten skal provosere på en måte. Ikke det en stor del av kunsten da? Å være seg selv og være original? Jeg vil jo si at det kanskje noe av det som så fantastisk med kunsten da. At vi har alle disse frihetssøkerne, at der skal det være lov å si alt. Men nå det jo Venezia-biennalen, ikke sant? Det eneste som skjer nå jo krangling om liksom boykott av den russiske paviljongen, den israelske paviljongen, de får ikke lov til å være i konkurransen, og så har jeg lest at styret hadde gått av, der var det bare krangling. Så det jo på en måte, det så mye interne kranglinger i kunstverden. Den blitt så polarisert, og det synes jeg så veldig synd, fordi man burde heller liksom la politikk være politikk, og la kunst være kunst. Kunst et internasjonalt språk. Det på en måte skattkammeret vårt. Altså, hva skulle Paris vært uten Louvre? Ikke sant? Hva hadde Kairo vært uten Tutankhamon og pyramidene? Altså, det på en måte skattkammeret vårt. Det det som skiller oss fra naturen. Det det som resultatet av evolusjon. Det det vi viser fram som gjør at vi skiller oss fra naturen. Vi skaper ting. Det vår kollektive hukommelse og identitet. Uavhengig hvilket land du kommer fra, hva slags språk, religion, etnisitet du har. Og det sånn det burde være. Ikke sånn som det nå. Det leder ingen som helst bra sted. Vi må tilbake til den røde linjen igjen, til tidslinjen vår, fordi da var du vært ved i Ramallah, og så etter hvert så blir du også gjesteprofessor i Tel Aviv. Hva det som gjorde at du ville ta den overgangen og fortsette som gjesteprofessor der? Fordi de var jo veldig nysgjerrig på det arbeidet jeg hadde gjort i Ramallah. Det var jo derfor jeg ble invitert hit. Så det var jo Rafael Saguri Orly, som nå professor ved Sciences Po i Paris, sånn ordentlig eliteskole, hvor Støre har studert der, og Mikkelsen i NRK og sånn. Han var jo da dekan ved Bezalel, og han har også vært assistenten til Jacques Derrida. Så dette jo en ekstremt lynende, intelligent mann, så jeg fikk mulighet til å jobbe sammen med han og studentene hans. Og det som også var veldig spennende var jo at de ville jo veldig gjerne samarbeide med Kunstakademiet i Ramallah. Så de satte jo sammen en gavepakke til Kunstakademiet i Ramallah, hvor de skulle hjelpe dem med å bygge opp biblioteket. De tilbød de stipendiatprogrammer, muligheten til å utveksling til Tel Aviv, og koble seg på hele nettverket til Bezalel, sånn at studentene i Ramallah kunne få utveksling til basically hele verden. Og at alle professorene som var gjesteprofessor i Tel Aviv også skulle reise videre til Ramallah, pluss utstillingsprosjekter sammen med studentene der, og stipendier. Økonomiske stipendier. Men det takket de rett og slett nei til på grunn av denne boykottkampanjen. Noe som gjorde at de nesten gikk konkurs, og nå jo da, nå har jo Norge trukket seg ut, så nå jo Kunstakademiet Ramallah underlagt universitetet Birzeit. Birzeit en veldig streng utdanningsinstitusjon, så nå det jo på en måte Gud vet hvordan det går med de, men det i hvert fall ikke en liberal tenketank, sånn som det var den gangen når jeg jobbet der. Hvem var det som var ansvarlig for at de takket nei? Hvem var det som gjorde det? Det var jo dekanen der, det.
I Ramallah? Ja. Wow. Men er det noe i det hele tatt noe samarbeid mellom dem nå? Er det noe som helst? Ingenting. Nei. Ingenting. Dessverre. Og det jo livsfarlig. Jøder kan jo ikke dra til Ramallah engang. Nei. Altså, det er ikke lov engang. Så det jo livsfarlig. Ja. Det veldig, veldig, veldig synd. Ja. Så de går jo Altså, de graver på en måte sin egen grav, tenker jeg. De ødelegger for seg selv ved å holde på sånn som de gjør. Dessverre. Og det veldig synd å se. Men hva handler det om, liksom? Hvorfor man villig til å gjøre det, og skyte seg selv i foten sånn, og boykotte og ødelegge, og ta et spadetak til sin egen grav av gangen? Hvorfor gjør man det? Nei, jeg ser jo det at særlig etter 7. oktober så har jo det palestinske samfunnet lukket seg veldig og gått i en veldig annen vei, antidialog. Og det veldig ødeleggende. Jeg tror ikke det kommer til å komme noe godt ut av det i det hele tatt. Så det jo derfor jeg tenker også at jeg kan i hvert fall anmode eller prøve å oppfordre til de få jeg fremdeles har kontakt med, da. For jeg vet jo at det veldig mange av dem som ikke ønsker å ha kontakt med meg, særlig fordi jeg har vært professor i Tel Aviv. Og bare på grunn av det, liksom, at du har vært der, så da er det giftig, liksom. Bare på grunn av det. Og nå vet de jo også at jeg har arrangert en stor utstilling med jødisk kunst, så da går sikkert skravla om det også. Men det jo på en måte det veldig synd, fordi man kunne jo gjort ting i fellesskap, ikke sant? Man kunne fått til masse spennende ting. Men jeg tenker at det veldig viktig at vi også har et sånt langsiktig perspektiv på ting, fordi ingenting varer for evig. Det vil ikke være sånn som dette her for evig og alltid. Ting vil endre seg. Så vi må bare tenke at ting kommer til å gå bra. Og hvordan det på en måte, hva det som utløser det vet vi ikke, men det kommer til å løse seg. Og så du der i Tel Aviv og gjesteprofessor der, og hva skjer videre da i ditt liv etter at du har vært der? Det etter det du drar til Colombia, eller det parallelt med dette her? Det skjer parallelt med det her, ja. Lurer på om vi skal ta en liten pause og litt hamring her. Du stakk innom Nord-Korea på et tidspunkt også, du. Hvorfor i all verden dro du dit? Nei, det jo en litt sånn corny historie, men og det et helt fantastisk land, altså. Det må jeg bare si. Selv om det jo litt for spesielt interesserte. Men jeg ble kontaktet av en kar som heter Morten Tråvik, som hadde gjort en del sånne kultur- og kunstarrangementer inne i Nord-Korea. Og han visste jo om det arbeidet jeg hadde gjort i Ramallah, så han spurte om jeg kunne sitte i styret hans. Og kanskje liksom komme med noen ideer på ny type arrangementer som stiftelsen han kunne gjennomføre i Nord-Korea. Og da var jo egentlig utgangspunktet å bygge et kunstakademi der også. Det var det første jeg tenkte. Så dro vi jo til, jeg har vært der 2 ganger i 2014. Da reiste jeg faktisk med tog fra Beijing inn i Nord-Korea, og så kjørte vi med bil fra nord til sør og fra øst til vest, og vi var på jeg har sett nesten hele Nord-Korea faktisk. Klatret i fjellene og badet på strendene der, og, altså, det helt fantastisk land. Men det på en måte også kontrastenes land, ikke sant? Fordi du ser så utrolig mye fattigdom der, ute på bygda. Og så har du sånne der enorme paradegatene inn i Pyongyang, disse enorme kommunistiske byggene, men det jo ingen biler der, ikke sant? Det jo ingen som har bil. Så folk sykler jo rundt og går rundt og tar T-banen. Det kanskje et av de vakreste T-banesystemene jeg har vært i, faktisk. Det de gamle O-banene som kommer fra Berlin. De befinner seg der. Og så kjører de rundt masse gamle Volvoer fra 60-tallet som jeg vet ikke om det var Kim Il-sung som klarte å få en avtale med Volvo, at de leverte liksom x antall 1000 Volvoer som de aldri har betalt for da. Sånn så kjører masse gamle Volvoer rundt i Pyongyang. Det sånn tidsreise, gå
Ja, det som å liksom dra 70-80 år tilbake i tid, og så litt sånn være på en annen planet. Ja. Men vi fant jo ut at de har jo et fantastisk kunstakademi i Pyongyang. Ja. Altså det var imponerende, altså. Teknisk, helt sånn perfeksjon, sånn som de holdt på med. Det veldig likt kunstutdanningen hvis du drar til Beijing, Shanghai, litt tilbake i tid, da. Eller gamle DDR. Apropos liksom Europa, kommunistisk kunstutdannelsen, der de. Så de også var veldig sånn, hva skjedde etter Picasso? Alle spurte om, hva skjedde etter Picasso, liksom? Vi vet ikke hva som skjedde etter Picasso. Så da prøvde vi å gi de litt informasjon om det, da, men liksom, ja, det litt vanskelig. Så, men jeg malte 56 malerier der, som jeg har stilt ut litt sånn forskjellige steder, i Berlin blant annet, og på Bomullsfabrikken nede i Arendal har den også vært stilt ut. Ellers de bøkene mine, og så lagde vi en film, for vi dro inn, vi var 4 kunstnere som dro inn dit, og så prøvde vi å lage kunst. Så den filmen var jo på en måte et resultat av det oppholdet her, da. Hvor kan man finne den filmen da? Nå vet jeg ikke om den går an å leies på Apple. Den har stort sett gått på sånne filmfestivaler og på kino og sånt, da. Det jo en dokumentarfilm. War of Art heter den. Ja. Interessant. Ja. Så den filmet vi i 2017, da. Og på slutten av det oppholdet så husker jeg satt på hotellrommet mitt og malte en akvarell, og så ristet hele hotellet. Oi. Jeg ramlet av stolen, og vannglasset sørte ut av akvarellen min, og jeg lurte på, liksom, det jordskjelv? Hva skjer, liksom? Det må ha vært et veldig kraftig jordskjelv, så løp jeg ned i resepsjonen, og da var det liksom all over the news da, at nå hadde de gjort den største atomprøvesprengningen i landets historie. Det hadde de liksom bare gjort rett under bakken ved hotellet der, da. Så det var ganske creepy, altså. Så under bakken, ja. Ja. Wow. Og det jo i utgangspunktet et ganske creepy sted å være også, ikke sant? Fordi du har jo ikke tilgang til internett, så det eneste du får med deg liksom koreanske TV som surrer og går døgnet rundt med bilde av Kim Jong-un som inspiserer en eller annen hønseform eller en såpefabrikk eller et eller annet. Little Rocket Man, som Trump kaller han. Ja, så du jo litt sånn ignorance is bliss. Vi tar en øl til. Så du har faktisk sittet på toppen av en atombombe, det? Ja, det har jeg gjort. Det sånn bucket list da i livet. Kan du sjekke av den? Men jeg dro hjem, og så malte jeg en del malerier som var basert på et par av de akvarellene jeg malte der, og det ble faktisk innkjøpt av Astrup Fearnley-museet. Ja. Så Astrup Fearnley-museet har hovedverket fra det oppholdet der sånn. Stilig. Jeg fikk jo en bok av deg også da du kom hit nå, med arbeidet Travels from 2002 til 2019, som ser veldig fin ut. Gleder meg til å ta fatt på den og titte igjennom. Hvordan vil du beskrive stilen din? Hvilken sjanger den i? Hva heter det for noe? Nei, noen kanskje vil si dekonstruksjon. Det jo abstraksjoner, dette her, da. Men de jo veldig sånn intuitive, prosessuelle, ganske teknisk kompliserte, mange lag. Men de veldig sånn velbalansert. De kan også være veldig sånn eye candies, vil jeg påstå. Veldig fine farger du bruker, synes jeg. Men sånn kan jeg vise til kamera her mens vi her. Hvordan tenker du når du skal velge sånn palett og fargevalg? Det kommer litt sånn der og da, egentlig. Noen ganger så lager jeg jo serier, da på en måte kanskje paletten satt. Ja. Men stort sett så det litt sånn innfallsmetoden, altså. Og så lager jeg jo, altså jeg gjør mye research på veldig mye forskjellige ting, samtidig som jeg står og maler.
Så de har jo konnotasjoner og narrativ fra nå jobber jeg faktisk med et tema som handler om paktens ark. Hvor paktens ark? Hvor den befinner seg, liksom. Og da har jeg funnet ut at den antageligvis kanskje befinner seg i Aksum i Etiopia, og ble stjålet av sønnen til kong Salomon og dronningen Asaba, Menelik, som var på besøk hos kong Salomon for 3000 år siden, og som han reiste tilbake på natten, og da tok han antageligvis kanskje den med seg. Da må du dra dit, da. Da må jeg til Etiopia, da. Ja, ta med spade. Det finnes en bitte liten kirke, hvor det bor en gammel mann, og dette på en måte nedarvet i generasjoner på generasjoner på generasjoner. Det alltid noen som bor der inne sammen med arken. Og jeg fant en sånn et bitte lite klipp på YouTube hvor det var en mann som klarte å få han til å komme bort til gjerdet, for han satt liksom rett utenfor døren og spurte han om arken der inne, og da sa han ja, den her inne, jeg bor sammen med den. Og så spør han, hva det for noe med øynene dine? Så sier han, jeg blitt blind, jeg ble blind etter at jeg flyttet inn. Og det det eneste som vi får vite fra det klippet, og det helt sånn, what? Blir du blind av å bo sammen med arken? Det jo helt, altså da det et eller annet som skjer. Altså han sa at alle som har bodd her, har blitt blinde av å bo her. Det for sterkt for øynene dine, liksom, å oppleve. Jeg vet ikke. Men hva det som i paktens ark? Hva det den inneholder? Altså, det vet vi heller ikke, men sangene sier jo, altså noen sier at det finnes mange av dem, og så det et annet sang som sier, det jo stentavlene til Moses, de skal jo være nedi der, altså de 10 bud, de ligger nedi der, og så det staven til Moses, men jeg vet ikke hva de andre gjenstandene om det flere gjenstander, eller om det bare de 10 bud. Kunne du tenkt deg å dra dit, eller undersøke? Altså, man får jo litt lyst, man blir jo litt sånn, altså, mitt problem med meg selv at når jeg først liksom får det, så klarer jeg ikke å slutte å liksom jobbe med de. Det så gøy med prosjekter, da. Ja, kunne lagd en film da, med at du drar ned dit og reiser på leting etter arken. Ta med litt akevitt, og så bare skjenke han der fyren. Ja. Sånn at han bare sovner, og så får jeg har en liten gave til det her. Og så male og sånt da, i nærheten der, og så lage noe ut av det. Jeg var jo akkurat, når jeg var i Los Angeles nå, så malte jeg 20 akvareller på Sunset Avenue. Så jeg maler overalt hvor jeg jeg har en sånn lite kit som jeg faktisk kjøpte i Pyongyang, så det faktisk pigmenter fra Nord-Korea og en sånn altså jeg maler nesten bare med kalligrafi pensler når jeg lager akvareller, og jeg fikk tak i sånn, altså halen på en ulv, og den ganske lang, så den litt sånn vanskelig å kontrollere. Men de der eskene til pigmentene fra Nord-Korea, de så store, de pigmentene. Jeg har aldri hatt så bra akvareller før, faktisk. Så det bare honning, ikke sant, som bindemiddelet mellom den naturpigmenten. Så i boken så alle akvarellene, de malt med pigmenter fra Nord-Korea. Jeg synes dette bildet her var veldig fint, ja. Med liksom bruken av farger og strukturer og hele paletten din, på en måte. Takk skal du ha. Og veldig sånn, hva skal man kalle det for noe? En sånn kombinasjon av mange ting. Du har litt forskjellige stilarter også. Plutselig så du med på det geometriske. Da du med på dette her. Dette jo konkret abstraksjon. Det handler om supersymmetri. Altså, når man prøvde I hvert fall å finne Higgs-bosone, da, ikke sant? Fordi man vet at det finnes ting I universet som skaper ting. Man har jo også disse her mørk materie og sorte hull og sånn som spiser opp ting I universet, men man fant jo også ut at man kan liksom generere ting, da. Og det Higgs-bosone. Og så har du mellomstadiet, og det supersymmetri. Så det jo på en måte, det var en stor serie med malerier som også ble
trykk, som de var veldig populære. Har du iblant bilder liksom i ditt indre øye? Der har du på en måte? Lilith, forresten. Ja, hvem av dem da? Disse her? Det som du holdt Den? der nå, ja. Ja, det er jo Lilith. Det er jo en sånn historie som ikke så mange kjenner. Det var jo Adams første kone, faktisk, Ja. før Eva. Fordi i jødisk mytologi så har man jo fortellingen om Lilith som forlot Adam, faktisk. Ja. Og så forsvant hun jo ned i underverden og ble en demon, giftet seg med en demon, og ja, det var liksom skikkelig sånn dramaforhold da, mellom Adam og henne. Og det visste ikke jeg om før jeg var i Tel Aviv i 2014. Det var da jeg ble liksom oppmerksom på at det er en del liksom andre fortellinger da, fra før, altså kristendommens fortellinger da, om skapelsesberetningen og sånt. Men har du iblant bilder, liksom du ser det for deg allerede, og så må du bare finne en pensel og få det ned, det du ser for deg, eller blir det mye skapt der og da som en intuitiv prosess når du sitter der ut fra at du begynner å skape og begynner å male? Nei, jo kanskje, men ikke så ofte. Men det som ofte skjer er jo at jeg jobber jo med veldig mange malerier samtidig, og jeg er ganske heldig fordi jeg har jo bygd et atelier siden av huset. Så når man står fast, eller det er på en måte et eller annet problem da, det er jo alltid et eller annet problem, men hvis man kan plutselig komme på en løsning, og da er det bare å løpe inn, altså, fordi i morgen så kan det være glemt, ikke sant? Ja, da ser du liksom bildet foran deg, eller ser du... Jeg kan ha den, hvis jeg sitter og ser på en film, så har jeg for eksempel en laptop hvor bildet som er med problemer, jeg sitter og fikler med telefonen og ser på, liksom, hvordan skal jeg løse det der, det ser jo ikke ut, ikke sant? Hvordan kan vi få dette her til å henge sammen, hvordan kan vi liksom løse det problemet? Da blir det sånn. Ja. Vent litt, jeg tror jeg må bare gå inn og så nøle litt til. Den her synes jeg er veldig fin. Rabagast nummer 2. Den var stilig. Den var veldig fin. Det er bra titel også, synes jeg. Rabagast er jo veldig sånn fint, det er fint ord. Norskt ord. Ja. Men hvor er det folk kan gå og se kunsten din? Hvordan kan de oppleve kunsten din? Vel, akkurat nå så er det vel ingenting som er utstilt, hverken i museer eller på utstillinger, men nå kommer det vel en utstilling til høsten på Fine Art, på Tjuvholmen. Da kan folk komme og se i oktober, slutten av oktober. Riktig. Men Henrik, tusen takk for at du var med i dag, veldig interessant samtale, og takk for at du deler av både kunsten din, men også tanken din og erfaringene dine for hva du har gjort, og alt arbeidet du har gjort for å prøve å få til dialog mellom palestinske miljø og Israel, og som jeg har vært igjennom. Og takk for den innsatsen, og for at du har tatt initiativ eller fått i stand også denne her jødiske utstillingen som nå er nede på Tjuvholmen. Gleden er på min side. Hei, kjære lytter, og tusen takk for at du hører på Henrik Beckheim podcast. Denne podden er folkefinansiert, og om du har lyst til å støtte arbeidet med denne podden videre, så kan du vippse et valgfritt beløp til Vipps-nummer 823278. Jeg setter stor pris på enhver støtte du har lyst til å gi. Tusen takk.